Han klør igjen! Nei, må du slutte. Hvordan klarer han å dodge når ingen angriper han? Hvordan minionsen angriper han, vet du? Ja, men minions angriper han ikke når han dodger i begynnelsen. Da fikk han en minion og så dodge og sparte han på det. Nei, han en power leap søker meg til KP, men ingen minions av minions som er død. Da stakk for Jack. Nei! Nei, minsa. Tok han i alle fall. Det skulle vært mer items, så ga deg dodge. Ja, da hadde jo han drept deg lettere, da. Men da hadde jeg jo kjøpt det itemet. Ja, men da hadde han også kjøpt det. Det hadde vært helt likt. Ja, jeg vet det. Ja, så kan... Ja, men jeg tenkte ikke bare jeg tenkte alltid. Skal du til items, så ga deg dodge. Tårnet oppe blir angrepet. Nå vil jeg dø. Sånn, nå dør jeg. Jeg vil rekne. Jeg synes ikke hvorfor alle gitter dør som spiller. Spiller. Sjekk, ja, ja. Dø. Nei, men så bedre du prøver. Jeg kommer. Åh, Jax. Han grep meg. Men vi tar Shaco. Nå har han sånne ting. Nei, ok, kom igjen. Hvem skal du ta? Ja, det er derfor du må begynne med ultimaten da. Nei, jeg vet. Nå går tapp, så tar vi ikke. Nå, baba, nå ser jeg han av igjen da. Ok, det er ikke Jack, det er ikke Jack. Nei, det er ikke han. Ok. Wow! Åh, han har tatt meg tilbake. Åh, så skjønt. Nei, det er ikke han. Så er Garen han. Vi har ulti. Jack, han er på Jack da, kom an, på Jack. That's how you do it. Jeg kommer til å ta meg, han sa nå. Du kan gå tilbake, vi tror du på døra. Ikke gå mot deg. Åja, han er kvar en som heter feil. Han tenkte på pep der. Vi går den sen. Ja, men jeg er så sykt bait, altså, det er så sykt, og så plutselig bare kan du ikke drepe meg, og da... Det er jo kjempesynt. Det er så trønn, da. Jeg fikk en dobbelt... Ja, det var en dobbelt kille, ja. Ja. Ja, men jeg likte ikke å fikk dobbelt kille, bare jeg fikk... Nei, egentlig fikk jeg det kille, men så bare... Ja, men at det... Jeg tror han transferer seg, den lille tingen. Men at jeg brukte den der Call of the Void, altså tok han liv første gangen, og så andre gangen. Jeg vet ikke hvorfor han gikk på deg i det hele tatt. Det var jeg som tok litt og slammet trynet igjen, og så bare... En annen person fikk kill, og jeg bare, nei... Makes no sense. Jeg står kødde med han da. Han brukte en power, så tok han leapstrike, men jeg stakk bare akkurat av. Ok. Nei, ikke! Jeg har Nether Grasp. For passiven hans. Så ultimaten kan lett drepe deg. Kom igjen. Nå skal jeg holde på med, jeg vet ikke om jeg angriper. Men jeg angriper noe. Det ser kult ut. Kjør mot bow wow. Nei, jeg fikk ikke kill denne gangen heller. Det er jo faen så crazy. Ja, jeg fikk den ikke. Han var rød og ending til meg i øye da. Ok. Faen, snakker han på deg. Jeg tror ikke han. Ja, meg kan være en som overlevde. Jeg likte hvordan du punchet Jack tilbake etter den tingen var ferdig. Hvorfor klart ikke dodge? Dodge han! Det vil si... Metoden jeg kan... Ta han... Ja, nå skal jeg tilbake. Ja, de lever!
Vi lever! Vi lever! Vi lever! Vi lever! Jeg liker henne. Jeg liker henne! Det er pøpig hjemme! Han skal kjøpe Relife. Det blir fan hvis han kjøper Relife. Fordi... Jeg tar han enkel. Relife er det dårligste... Er det dårligste? Jeg har 81 mini-kills, det er mest enn alle. Jeg har 61 mini-kills. jeg har ulti. Henrik, vil du at jeg skal få mer mini-kills? Ta deg igjen. Da kan jeg godt gjøre det. Du skal bli truffen av den. Jeg tar dragen. Ja, som betyr at de kommer til å ta Jax, så jeg kommer opp til F-way. Ikke bra, jeg er her. Ja, djevelen er nede. Ta med tårnet da. Immediately. Ok da, men du er ikke akkurat den beste til å ta tårn da. Shit! Ta tårnet da! Må løpe! Kretta deg! Nå kan han bare kjempe sin. Fett, jeg kan det. Gå til bar! Yeah! Det hadde jo bare vært... ...undete. Ok, han er død. Fålig. Jo. Nei! Ja, ja, nå, jeg tenker tårnet siden jeg vet at det laget trenger det. Skjønner du hva jeg mener? Michael. Haha! Nydelig. Jeg har 4. Jeg har 1, 5, 4, jeg. Nå kommer de. Hva faen er det? Det er bare... ...poppe nær av dem. Nei. Nå skal jeg ikke bare... ...alle... ...dragen? Nei, de hadde de drept dragen. Immediately. Ja, men han begynner ikke å leve så jævla fort. Så dessuten kan jeg solo han. Jeg er en solo-dragen i level 11, champion. Level 11? Ja, nei, men det er lettest, for da... Eller, hvis... Når jeg får... Så langt jeg kan til bilden, så... Sånn at jeg kan til bilden, så jeg har gjort noe gjort nå. Da kan jeg drepe dragen. Okay. Ikke nå, da. Vi leder jo egentlig. Ikke så på det. Vi gjør det, vi vinner denne. De kan ikke gjøre noe mot bakken. Så du at jeg hadde så pittelite hap her, og de bare... De blir så kåte på meg. Ja. Du, derfor jeg baiter dem, så derfor jeg ikke stikker av. Sånn at jeg vil på en måte baite dem fra ham. Så bare går dere. Ja. Altså... Hvis jeg får en dodge da, da er det jo best for å kunne... Jeg har hørt det. Jævlig mye våpen, ja. Jeg skal dreve denne her først. Jax har jo kjøpt jo Relay, så da får han HP. Jævlig sent, jeg følte jeg. Shit, hvor mye HP han har? 2000? Åja, han har ikke så mye mer enn meg. Men, han har ikke noe lifestyle, så jeg... Det er derfor jeg ikke pekte deg tidlig. For da får jeg lifestyle. Oi. Hva kan du holde på med? Hva kan du holde på med, Henrik? Ikke... Oh, dang! Jeg fant ikke hvem han ekta, hva? Hvem jeg slår på. Ikke fokus, da! LOL! Åh, jævlig raske du, da! Åh, satan, satan! Aaaaaah! Du, den liten kula som bare forsvann. Ghosta du ikke, da? Jo, Ghosta brukte... Hva er det? Da vil du ha bildet inn, da. Faen, nå kom jo de og... Nei, man, på meg kuppe, gi meg kuppe, gi meg kuppe! Fortify, hvorfor ikke fortify? Jack, det er ikke movement speed du har med. Han har noen build, han har noen build i stedet movement speed. Aue! Bare gått der i minion. Hva? Bare vente til de bare... Du sa du bare venter hvis de... Jeg stikker rundt, jeg stikker rundt.
Det var nå det bare skulle ultimate ta den! Åh, nå kommer du! Nei, charge den inn i veggen og sted. Åh, nå kommer jeg. Charge! Du deg? Nei. Den tok jeg. Nå må du stenge. And here I come. Han har ulti i meg! Ikke! LOL! Jeg går tilbake, gang. No shit. Vent litt. De må alltid ha en så defender top. Følger det? Jeg hadde to sånne... Kom igjen. Faen. Satan, Henrik. Der er han ekte. Jeg fikk igjen til å gå på han. Gå ut av turret range, da! Faen, da. Det er nå. Med gult i level 3. Nå! For min enn du gjør noe. Ja. Sånn! For min enn du tenker, ja. Han kan dø! Kan han ikke? Ja! Jeg drepte meg. Jeg drepte meg, nei. Ok, nå kommer jeg, og jeg hiver ned i veggen. Mellom. Jeg vil trekke deg. Så vi tar over deg, jeg kan gjøre det. Ja, vi tar over deg, men... And it has begun, woman! Nå tar vi til røtten, kom igjen. Nå er det best at jeg tenker det. Nei, skal jeg... Åh, nå kommer Garen, ja. Nei. Jeg har ikke dodget, så er det det jeg vil skrive. Herregud, nei. Og se at mobstaff oppe har allerede kommet fram. Jeg vet det. Vi kommer til noe fin. Nei. Kom igjen da. Kom igjen. Nei, jeg ville gå inn og... Jeg hadde jævlig til bare ta over der og der. Det er fint å håpe. Hjelp deg nå. Nei. Jeg må holde... Kom og gira meg! Nei, nå! Ok, nå har vi tre vins på rad. Jeg kan ta løg i livet.